Nå skal vi øve på hel volley. Aldri skåret på en volley-spill. Jeg tror Maren kan volley, men bare dempe forventningene litt her nå. Skyldtalent. Det er det vi får si i dag. Når du skal skyte volley-skudd, er det veldig viktig at du har kroppen i balanse, og at du kommer deg godt over ballen. Også i tillegg er det viktig å angripe ball og alltid blikket på ballen. Volley kan man øve på både med å kaste ballen opp til seg selv. Man kan også få andre til å enten kaste eller sparke en ball i luften. For en keeper når det kommer volley-skudd, så er det viktig at kroppen er i balanse, og at man kanskje tar et par steg inn, så man ikke får en eventuell dupp over seg. Jeg vil påstå at det er de viktigste momentene. Vi oppfordrer alle unge gutter og jenter til å gå inn på fotballskills.no og lære av de beste.